Och jag sitter och väntar på lyd. Och jag kopplar till. Ikke si det til noen. Dalmilk preproduksjonikon, de merker med Rakanit, GSI-festivalet, Nosaka Eldon, Jedalmo Benna, jeg kan åtsletappe, kolla og beive, ja, Rakanit, dan showa. Lov til å være med i vennene selv. Jeg kan egentlig få kisen til Kristian Høyre. Nå etter Dalmil slämmers preproduksjon jo mange beive. I Dalmil ollen loppi, jeg med litt mer i den av min båd. God sikkert. Min showa. Nå Dalmil det går til å heter General Gerslemme. Jeg må alle spenta. Ja, kan man si. Hvordan føles det? Ja. Ja. Ja, jeg føler det. Det var digg å spille liksom en gang til nå. Ja, ikke sant? Det er sånn når man tar gjennomkjøring, så må man liksom... Man kan tid til å tenke på en måte. Det må bare sitte litt. Nå gleder jeg meg bare. Jeg har visst aldri åpnet en sånn før. Ja. Tullegutt. Tullegutt. Det var ikke så lenge siden det. Er det? Ja, er det ikke det? Gjerne! Gratulerer så mye med single og sommershow. Du er rå klempe i dag. Vi sitter og snakker om det. Ja, han har vi snakket litt om. Er det gud bare sitter mye? Det her er jo mye dag verre enn en vanlig konsert. Ja. Men det er vi enige om. Dette er bånd i bøtta. Verre enn dette blir det ikke. Det er derfor du har invitert til. Andre var en selvfølgelig mulighet. Jeg ble som en liten jente. Jeg ble som en sånn. Ok, skal vi bare begynne straks? Dette er jo 10 ganger verre enn en vanlig konsert. Ja, altså, Men det skjønner alle. 100%. Ja, ok, alle skjønner det. Det er jo selvsagt, liksom. Dette er liksom, dette er døden. Altså... Ok, så vi tok fra dere her. Du er spesielt. Lille tøtta. Dette er superspesielt. Derfor dere bare er innstilt på at dere kommer på liksom en slags siste prøve på en preprod. Så jeg er jo sånn 10 ganger mer nervøs for det her enn det jeg kommer til å være på konsertene mine. Og sånn er det bare. Ok? Safe space. Håper dere koser dere. Drikk øl, for det har jeg kjøpt. Og positive vibes. Woo!
til deg! Den trigger alle, liksom. I samme... Var det det? Jeg må slutte å si det. Var det det? Jeg blir irritert av meg selv. Er det sant? Det blir kjempestolt. Jeg måtte liksom riste litt fra meg litt sånn etter hvert. Og så klarte jeg å kose meg sånn litt uti der. Fordi de låtene har bare vært her oppe. Og så liksom å se at det er sånn når man spiller det høyt i et rom og folk mottar det. Det er først da det blir ekte på et eller annet vis. Så det er ganske kult. Takk for at dere stilte opp. Så klart. Takk for fysisk, ja. Det er fint. Og så har jeg bare bestemt at man må feire alt. Man kan feire. Det er kjempebra. Derfor Prosecco og pappglass.